hodet. Ja, du, jeg går for at du har jo spilt fotball selv, ikke det? Og det her spurte ikke være godkjent for Dibbeliga-fotball. Det er bare en ting å si om det. Og nå må NFF forresten ta det alvorlig, så ødelegger man fotball. Thomas sitt nye lag Rosenborg i hvitt i spill mot Venstre, som var farligst i starten. Steffen Iversen ut til Harald Brattbakk, og her er han livsfarlig. Men en god redning av Roald Gulliksen i Strømsgodsmålet. Men så overtok overraskende nok hjemmelaget. Seieren over Viking i forrige runde hadde gitt selvtillit til langt mer offensive takter enn det hjemmepublikum har opplevd i tidligere kamper. Og Rosenborg hadde visse problemer i startfasen. 24 minutter spilt, og Rosenborg var livsfarlige på sine kontringer. Harald Brattbakk lurer av Espen Horsrud. Inn til Mini, og så Trond Egil Soltvedt, men dommer har annullert for angrep på Dimitri Baranek. Det er Mini Jakobsen som dytter han over ende med dommeren, og dermed ingen scoring. Men Rosenborg-spillerne var forbannet, og det svarte seg. Plutselig er Steffen Iversen helt alene i midten, og da 1-0 til Rosenborg. Strømskostens forsvar var godt gjennom hele kampen, men her var det ingen til å ta seg av unge Iversen. Bare minutter senere, og Strømskotse var så visst ikke nevneverdig deprimert over baklengsmålet. Her dette Kristi Isaksen over ende, men skuddet her ufarlig. Mange mente at det skulle være straffe her, men det var nok langt unna det, Kristi Isaksen. Strømskotse, de fortsatte å imponere. De spilte sine mer navngjette motstandere nesten ut i perioder. Espen Horsrud og Christer Isaksen, men Jørn Jamfall er sikker i målet. Rosenborg slet, men var livsfarlige på kontringene. Steffen Iversen. Og stort nærmere kan man ikke komme skåring. Lagene gikk til pause med 1-0-ledelse til Rosenborg, en underholdende førsteomgang. Strømskotset de fortsatte i andre omgang. Bare noen minutter spilt, Ståle Stenstås får ballen i hendene, og da er det straffespark til Strømskotset. Og den tar Christer Isaksen seg av, og så redder Jørn Jamfall i målet. Og det er ikke første gangen Strømsgodset har bommet på straffe i år. Strømsgodset fortsetter å trykke på. Dimitri Baranek tar frispark ved midtstreken. Langt inn i feltet. Øyvind Bye, men til side for mål. Rosenborg ble statister i andre omgang. Gode Dimitri Baranek fosser frem på venstresiden her. Inn til Markus Sigler. Men Jørn Jamfall redder som han har gjort før, og Rosenborg vinner 1-0, og Jørn Jamfall var god. Jørn Stovel. Er du enig at det er lenge siden Rosenborg har blitt spilt ut som dere gjør her i andre gang? Nei, det er jeg totalt uenig i. Altså, hvis du kaller det å bli spilt ut at de lemper banen fra egen 6-meter opp i målgården hos, og slåss i lufta, så tar du helt feil. Det er jeg ikke enig med deg, men du får lov til å ha den meningen. Men det var ikke mye... En helt fortjent seier. Det er ikke mye Rosenborg gjorde ja noen gang, egentlig. Er det baneforholdene, eller? Ja, du, jeg går for at du har jo spilt fotball selv, ikke det? Og det her spurte ikke være godkjent for Dibbeliga-fotball. Det er bare en ting å si om det. Og nå må NFF forresten ta det alvorlig, så ødelegger man fotball. Strømskotse Rosenborg 0-1. Steffen Iversen bak det godkjente målet. Et gult kort til Strømskotse, to til Rosenborg. 5000.